Ja, nå er jeg veldig letta her jeg sitter, for nå har vi vært på tannrens med bikkjen og dyrlegen på Lillehammer. Og det gikk veldig bra med begge to. Et skår i gleden var det, og det var at eldstemann hadde noen løse fortenner. Litt løse, men ikke så løse at de trengte å trekke seg an dem. Vi skulle følge med dem, og så skulle vi ta en gratis tannsjekk på dyrlegen der om et halvt år. Og se hvordan det hadde gått da. Så i verste fall så må de trekkes, faktisk alle fortennene hans, ned. Pluss kanskje jeksel, og det betyr at hvis det skjer, så blir det ikke noe mer utstilling på han, for da blir det han utstillingsbikkje lenger. Så det kan bli spikeren i kista for utstillingskarrieren hans, og nå har han kun hatt et storsert før han blir champion. Så han er veldig nært da å bli champion, så det er litt synd hvis han skal miste de tennene sine da. Men det blir til sommeren at vi tar en nærmere avgjørelse på det. Men det gikk veldig fint. Narkosen gikk bra. Alt var fint med alt det andre. Han minstemann hadde bare bra. Han hadde heller ikke løse tenner, så det var veldig fint. Så jeg ble godt fornøyd da vi fikk hentet at om jeg satt veldig på pinnen på nerver, men jeg satt på nåler oppe hos svogeren min i Gøstdal, der vi satt mens jeg ventet, for det gikk jo en 2-3 timer før jeg leverte den da vi hentet den. Og jeg satt liksom og var veldig nervøs for at den skulle ringe om at det var noe gærlig og sånn, men det gjorde de ikke. Så alt gikk på skinner, for å si det sånn, hvis jeg ser borti fra seg eller småløse fortena da. Så jeg har en god følelse inni meg nå, vært veldig letta flere kilo da vi fikk vite at det gikk bra. Og nå er den kvikk og rask at alle eldstemann har vært litt mer sløv og sliten at han kommer med til den yngste mann, men yngste mann han vakner opp et visst. Og så tok de eldstemann til slutt, så yngstemann hadde ikke vært vaken i stunden vi kom og hentet dem. Mens eldstemann akkurat hadde fått oppvakningsbrøyte, så han var litt sløvende, og den vører litt at vi kom med det også. Men nå begynner nok begge to å komme seg sånn tilnærmet lik normalen, at de skal ta det med ro. Hvertfall første døgn, da, kanskje første par dager, ikke gire seg opp for mye. Så slik er det jo at han har hatt narkose og sånne ting, det er noe naturlig saklig som jeg bikkjer. Men jeg lettet for mange kilo, og ble kvitt en stor byrde fra skuldrene mine, en stor sånn bøyg, som jeg kaller det. Så nå ser jeg etter for meg noen store bøyger i nærmeste fremtid. Jeg skal på noen spilljobber den 30. januar og den 1. februar og 9. februar. Det største som kan skje der er at det blir veldig snøvær. Litt spent på hvordan den tirsdag den 30. blir, for da er det spådd i foreløpet, er det spådd litt snø på aften og kvelden. Men jeg skal ikke foregripe de begivenheter andre og gruer meg for mye før jeg ser litt mer sikrere værmelding for den dagen. Men det er noe annet litt mer overkommelig enn det var i dag. Vi var som redd for bikkjen vår, for det skjer ofte at småbikkjer døver når de får narkose. Det har skjedd veldig mye med den rasen vi har, så vi er veldig nervøse for det. Hver gang de skal i narkose, spesielt om vi har noen tannrensen, da. For det er stort sett da de er i narkose. Men i dag gikk alt bra, og det har de gjort før også. Så vi har mistet en bikkje i narkose for mange år siden. I 2015 mistet vi en bikkje i narkose. Da sluttet han å puste under narkose, og så pådro han seg en hjerneskade på grunn av det. For han klarte å få han i gang at han fikk en hjerneskade som gjorde at han måtte avlives noen få dager etterpå. Og det håper jeg vil slippe å oppleve en gang til. Så det er litt på grunn av det at vi er ekstra nervøse for at det er med narkose da, når det gjelder bikkjen. Men så nok en gang så gikk det veldig bra, og jeg er veldig god og glad og fornøyd nå. Så her ser dere en glad gutt som smiler fra øre til øre. Fløtte øra for å få plass til å smile, er det noe som heter.